Jeg synes at for, siden jeg lever I en verden full av folk som trener styrke og, og forskjellige atletiske ting, da stemmer ikke BMI-en helsemessig egentlig, hvis man skal se på helseperspektivet. Og velkommen til Gympodden, den joviale, letthørte podcasten for deg som glad I trening, ernæring og den aktive livsstilen. Krydra med per definisjon både overvektige gjester og programledere. I dag har vi tatt turen til Stokke. Vi sitter I lokalene til proteinfabrikken her på Borgeskogen. Mitt navn Lasse Matberg. Jeg driver jo... Gympodden I lag med min makker som heter Fredrik By. Fredrik By, ja. Og vi jo glad I trening, Fredrik. Jeg må jo spørre deg. Har du vært nå på gym I det siste? Har du vært på det faste lille hjemmegymmet mitt da? Ja, ok. Fisa litt rundt der. Har du det, ja? Prøvd meg på litt sånn every minute and a minute og litt den type ting. Ok. Det går jo så som så når man gjør det alene, så jo motivasjonen deretter. Men, du savner meg med andre ord. Jeg gjør faktisk det altså. Mm. Det en ekstra push når man ja, det artig å trene lag. Gjør det med noen. Og ja. I hvert fall med deg, du pusher jo veldig, så det setter jeg jo pris på. Mm. Enn du? Du, jeg heller jo med at det skrittene, bankbordet, går de 10.000 skrittene hver bid I dag. Altså. Ja, det gjør det. Og så det jo litt sånn at av og til, jeg prøvd å høye lista til 15, men det koster litt ekstra, så tar det litt lengre tid også. Ja. Så enn så lenge, 10.000 skritt. Per dag. Og det jo kjempeviktig, for hvis du ikke har hørt episoden om hverdagsaktivitet, så anbefaler jeg å gå inn, da får du høre viktigheten av det altså faktisk bekk over 10.000 skritt, da, eller minimum 8.500. Ja. I tillegg til det så prøver jeg å utvikle litt kraft da. Det går litt I styrketrening, det går litt I crossfit-trening, jeg prøver å svømme litt, det går mot lysere tider, I hvert fall I Stavanger. Så har det vært et par runder og kastet litt frisbeegolf. Veldig fresk. Det går, kommer skrittene automatisk. Ja, så det. Ja, for jeg kaster jo litt feil også, så jeg må ut I skogen og hente frisbeen. Så til dere som lurer på hvordan man skal plukke opp ekstra skritt, kjøp deg en frisbee og finn en frisbeegolfbane, og så det bare å gå I vei. Så etter gang. Det her jo nok en spesial episode, som det. Vi bruker å kalle det. Og ja, dagens, dem liker vi. Ja, dem liker vi. Dagens tema er BMI viktig? Og riktig. Ja, BMI, hva det står for, Fredrik? Body Mass Index. Eller på norsk? Kroppsmasseindeks. Det stemmer. Og hvordan står det til med BMI da? Du, det vet ikke jeg faktisk, fordi det noe jeg ikke tenker på eller bryr meg noe om. Mm-hmm. Jeg vet faktisk ikke helt hvordan man måler det ut heller, for å være helt ærlig. Nei, du, det ikke jeg helt sikker på, men jeg vet jo hva min BMI Ok, det sjekket jeg før dagens innspilling. Ja, så der. Jeg gikk på en kalkulator på internett, og den 32. 32, ja. Og så vet jeg såpass at den går jo, det 18 eller 18,5, under 18,5 så det undervektig. Mellom 18,5 og 25,5 så det normalvektig. Mellom 25,5 og 30 så du overvektig. Og så har du meg da, fedmegutten. Ja. Over 30. Jeg vil jo ikke påstå at jeg har så mye fett på kroppen, men det slår tydeligvis veldig feil ut for min del da. Ja. Og det skal vi jo snakke litt om I dag. Og her ser jo vår eminente gjest står og rester og har så lyst til å si noen ord. Jeg tror den har lyst til å påpeke noen poeng her mens vi snakker. Velkommen hit, Egil Berli Jonsen. Takk. Velkommen. Hva du tenker på når du, jeg så at du var ivrig på å prate her? Ja, ja dere kommer jo, stuper jo, dette blir jo tidenes korteste gympodden-episode. Ja, vi får se på det da. Ja, vi får jo, se fordi dere egentlig rett I kjernen. Ja. Oi. Når folk nevner BMI, altså for det første så skulle vi ha hatt en lege her I dag. Ja, ja, okay. Ja det jo amatører som snakker om noe såpass detaljerikt som BMI. Mm. Ja. Men nå det ingen lege til stede I salen. Nei. Nei. Dere dødsnøyaktig inne på kjernen. Okay. Når vi snakker BMI, så det rett I, på en måte, hermetegn overvekt. Ok. Og når man sier overvekt, så tenker folk automatisk på overvekt I form av fettmasse. Ja. Og det poenget med BMI, finne overvektsgraden din I form av fettmasse. Mm. Okay. Så kan man stille seg spørsmålet, bryr hjertet seg om du overvektig I form av fettmasse, eller bryr hjertet seg om du overvektig I form av... punktum. Ja, okay. Så BMI, den formelen,
som høyde I andre, eller for å si det på en annen måte, kroppsvekt I kilo delt på høyde I andre, den formelen dritig, har ingen anelse om du overvektig I form av fettmasse, den vet bare at du overvektig. Og så det vi folk som da skal se på dette BMI-tallet, eller forsikringsselskap som skal se på BMI-tallet, eller legen din som skal se på BMI-tallet, som automatisk knytter dette til fettovervekt, eller en overvekt av fett. Jeg synes at BMI får en litt ufortjent dårlig rykte, nettopp fordi at jeg lever I en verden full av folk som dere. Din BMI, Fredrik sin, ja. Lasse var inne på I sted, 18,5 til 24,9, tror jeg Harvard sett som, som normalvektig. Du faktisk overvektig, Fredrik. Ja, så det. For du94 kilo, delt på 1,85 ganger 1,85, som gir en BMI på 27,6, hvis ikke jeg regner helt feil på telefonen her nå. Så det ja. Og hvis vi kunne ha... Hvis vi kunne putte det I bokseren her nå og stilte opp og filme det, så det ingen som vil si at du har noen slags form for helsemessig gæren overvekt. Nei. Og her kommer vi inn på kjernedebatten når det kommer til BMI. Det folk som har argumentert for at vi heller burde ha gått ut fra midjemål for å anslå folk sin overvektsgrad eller helse, altså helse tilknyttet til kroppsvekt. Og så det folk som sverger til BMI. Og så det den delen av folk som jeg kommer ned på som synes at vi burde sett på en sammenstilling av BMI og midjemål som vi har sagt nå eller BMI, midjemål og høyde vil ha gitt forsikringsselskapet som avslår min søknad om livsforsikring for at min BMI to poeng høyere enn Lasse sin jeg har en BMI på 34 har du det? Du 32 og du 27 Fredrik jeg synes at for siden jeg lever I en verden full av folk som trener styrke og forskjellige atletiske ting da stemmer ikke BMI-en helsemessig egentlig hvis man skal se på helseperspektivet men det vi glemmer, vi som på en måte calls bullshit når folk kommer med BMI vi glemmer at vi ikke normen de fleste folk ikke atleter og på de fleste folk så sier BMI et eller annet så kan man nitpikke og detaljdiskutere alt man vil, men det at forsikringsselskapet avslår fikk avslått min søknad om livsforsikring da jeg jobbet som fengselsbetjent, da var jeg 10 kilo tyngre enn nå, enda bedre trent, enda mer muskelmasse, kunne gulve hva som helst I hvilken som helst situasjon, sprang 3000 meter på 14,50 med 131 kilo kroppsvekt, relativt greit form, men fortsatt overvektig. Og jeg jo per definisjon, var jo da per definisjon overvektig, for hjertet mitt vet jo heller ikke så mye om det fett eller muskel det går rundt og skal pumpe blod til. Så det jo en belastning å være tung, selv om man godt trent matbergtung, middelstrent egeltung, eller da Tabata 94 kilo. Ja, ja. Altså, det at du har en BMI på 27, jo, og da utenfor normen jo faktisk bare sprøyt. Ja, men hvorfor har vi da BMI-indeksen da, når den ikke klarer å dekke inn alle kroppstyper? BMI tiltenkt, men ordinære mennesker. Ja. Og vi ikke ordinære. Det tiltenkt å skal fungere på folk som heter det median, eller heter det gjennomsnitt? Det heter ikke gjennomsnitt. Altså, det tiltenkt å være på folk som OK middels normalt høy, og OK middels normale liv. Det ikke tiltenkt på folk som har de 4 treningsøktene I uka, eller 5 øktene I uka som du har. Det ment for vanlige folk, og de fleste folk fungerer det også på, for de fleste folk normale. Ja. Derfor så gir det en indikasjon. Så hvis forsikringsselskap, slash leger, slash andre som bryr seg, hadde sett på midjemålet til både Lasse og meg og det, så hadde vi vært check A-OK. Ok. Ja. Men det har også noe for seg generelt. Hvorfor ble denne skalaen laget egentlig? Du, jeg kjenner ikke nøyaktig til historikken, men jeg regner med at de hadde behov for å finne et eller annet måltall på helsemessig forbindelse mellom kroppsvekt og helserisiko. Og da tipper vi I kvalifisert gjetning at vi I USA, og kvalifisert gjetning money, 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 og forsikringsselskap. Ja, nemlig. Ja.
Men bruker vi den skalan här I stor grad idag? Jag tror att de som brukar den mest är folk som sitter hemma och googlar och finner en body mass index kalkulator. Och checka och finna ut att de är överviktiga och enten gör något med det eller blir irriterad på BMI:n. Det är försäkringsbolag I Norge som brukar det, både Matberg och jag har ju upplevt att få avslag. Ja, faktiskt. Ja. Faktiskt. Men då argumenterade jag med att mitt bröstmål är större än mitt midjemål. Ja. Ja. Och så finns det ju en sån är det inte sagt något om hur stora runt livet vi manfolk ska vara? Är det så över 101 centimeter så är det ansett för att vara usunt? Det är jag inte helt säker på. Det finns ett sånt tal på det och det kan gå till att det är ett lika bra measurement på om man är fit. Mm. Sannsynligvis, det är ju inte ett measurement på fitness, det är ett measurement på övervikt. Och jag tror nog det att de hade gjort en kombination av BMI och midjemål, slash midjemål och höjde, så tror jag nog att de är inne på ett bedre svar än de har kun med BMI. Ja, de har nog fått ett bedre genomsnitt för... folkemassen da, for å se på den måten. Så tror jeg at overvekt rundt midjen også forbundet med en del livsstilssykdommer som kunne vært mer interessante å angripe enn nøyaktig det BMI-tallet og avslag på en forsikringssøknad. Overvekt rundt midje, fettepo rundt midje nok nærmere, har nok en større korrelasjon til både hjerte- og karsykdommer og diabetes enn en generell overvekt. Nå bare tar jeg det ut av lufta så får en eller annen lege arrestere meg på det. Kvalifisert gjetning. Ja, jeg skjønner. Vi blir nødt til å finne ut en lege og ta en prat med. Vi har jo allerede snakket med Wasim Sahid. Ja, kanskje den på tide å ta en prat med han igjen. Ja, kanskje vi skal faktisk spore opp han og ta en ny, kanskje en spesialepisode med Wasim. Så kunne det vært interessant å spurt et forsikringsselskap. Hvorfor de låser seg på BMI som en på en måte indikator på om du verdt å livsforsikre eller ikke. Så det betyr egentlig at hvis Lasse skulle komme seg under den riktige BMI-nivået, så har du måttet tatt av muskelmassen du allerede har brukt mange år på å bygge opp. Eller bli veldig, veldig, veldig skrapet. Ja, men det jo ikke sunt. Eller? Nei, det heller ikke sunt. Nå snakker vi veldig mye om overvekt og det å være over 30 på skalaen. Men vi må heller ikke glemme undervekt og dem som er under 20 eller 18 da. Du faktisk inne på noe viktig, for det kan sånne ting som det der da, kan faktisk være en sånn trigger for enkelte til faktisk å slanke og usunt slanke for at de skal være tynn. Ja. Ja. Og spesielt hvis du har en høy slanke jente som finner ut at på grunn av høyden sin på 1,80 meter som perfekt modellhøyde, så jo faktisk så høy at det vil gjøre et utslag på BMI-en og få den til å se falskt høy ut. Jeg tror BMI-en riktigst omkring 1,75 i høyde. Ja, så ett genomsnitt där. Ja. För det är lagat för snittet, det är lagat för. Så en jente på 1,80 meter kan få ett falskt högt BMI-tal speciellt hvis hon har muskler I lår och rumpe och är om hon kommer från friidrott, handboll eller fotboll gör ingenting. I tippe att en fotbollsspelande kvinna på 1,80 meter har en BMI som hon är lite skuffad över för att den ser högre ut än hennes hälsomässiga formnivå kanske tillsäger. Och då kan du greja att träffa sådana triggare som kan föra till underspising og uvettig slanking faktisk. Ja, når vi snakker om her så kom jeg på en ting. Har ikke vært startnekt for enkelte skiløpere nå for at de ikke har vært fysisk skikket til å faktisk starte et løp? Det finnes en helsesjekk, en helsekontroll hvor du må sjekke av en del bokser for å få lov til å få starte. Har du sett den testen? Jeg vet ikke alle parametrene I den, men en av dem har med næringsinntak og I tviler på at det har med BMI å gjøre, for der tror jeg de har litt mer informerte vurderinger. Ja. Men det dukker mer og mer opp det problemet inni idretten, at det kan oppstå usunne forhold mellom kroppsvekt og trening. Ja. Og jeg vet som sagt ikke de parametrene som I den helsesjekken, men vi har utøvere, både 1 og 2 og 3, som har fått startnekt I flere sesonger, fordi de har hatt et feilaktig forhold til næringsinntak og trening. Og der igjen snakker jeg uinformert og bare kvalifisert gjetning på hva det kan være. Men når man ser på fysikken til noen av våre beste langrennsløpere, så det jo ikke så vanskelig å trekke konklusjonen at noen av dem kan være underspiste, spesielt I idretter hvor lav kroppsvekt en fordel. Ja, som skihopping for eksempel, eller hvis man... Langrenn...
Det er bra at det blir satt et fokus på, men du vil aldri komme bort fra det. Altså, selv i idretter som vi liker å mobbe for å være tjukkassa, sånn som i styrkeløft for eksempel, mm. så er det et ekstremt vektfokus, for du skal greie vektklassen din. Du skal slanke det inn til innveying, og du skal tyne det inn til innveying, for jo lavere vektklasse du veier inn i, jo bedre resultatet ditt på vilkskalaen og sånne ting. Mm. Og det kommer du aldri bort ifra. Men igjen, der er det nok gjøres det nok bedre vurderinger enn det gjøres når du selv går inn på Google og finner en tilfeldig BMI-kalkulator og får beskjed der om at du er overvektig og begynner å ta avgjørelser basert på det BMI-tallet si. Ja. Da kan du google Lasse Matberg da, og spør deg selv om han er usunn. Du finnes ikke overvektig på en flekk. I forhold til fettmasse, nei, men hva med i forhold til hjertets kapasitet å slå blod ut i... Er det en lege i salen? Her må vi ha vaksinens. Ja, det vet du hva, det er interessant, ikke problemstilling, men jo. Interessant spørsmål. Ja, det er et interessant spørsmål, og det er min memo to you. Ta det der med en lege og finne ut om kroppen behandler all overvekt likt. Veldig, veldig interessant spørsmål du tar opp der. Jeg tenker at BMI kan være, og jeg understreker, kan være et godt verktøy for å anslå om man er undervektig eller overvektig. Men det kommer veldig an på din høyde, og det kommer an på om man er trent eller ikke. Det er noen faktorer der du må ta i... Ja, ja. Jeg er 100% enig, og jo mer kall det normal eller gjennomsnittlig du er i høyde og grad av atletisk form, jo riktigere er BMI-en. Mm. Men er du kortvokst eller over 85, over 90, så ja. Jo lengre du kommer fra normen, da, jo mer feil er det. Ja. Nei, men det var jo en fin måte å runde av det her temaet. Om det ble Gympoddens korteste episode, det er jeg faktisk litt usikker på. Vi fikk i hvert fall drodle litt om det, men jeg tenker at dette her kan jo tas videre med noen eksperter på området. Er det første episoden som da blir en cliffhanger? Kanskje. Du, det tror jeg faktisk du har rett i. Kanskje. Vi skal ta med hjertespørsmålet videre til prøve å finne oss en god lege og ta stille opp det spørsmålet. Og med det så takker vi for i dag, Egil. Takk for at vi fikk komme på besøk til deg i Borgskogen. Alt er like hyggelig. Takk for at vi fikk drodla litt, Fredrik. Veldig trivelig. Ja, ikke at vi har slått fasit på det vi snakker om, men her blir en liten cliffhanger da. Ja. Her må vi til bunns i. Kjære lytter, kjære sjåer, takk for at du følger med oss. På gjensyn og på gjenhør i Gympodden.